Og nå kommer jeg til det som jeg ble presentert som, nemlig en som har jobbet mye med nasjonale prøver. Det har jeg gjort. Jeg har forsket en del på resultatene derfra i den senere tid. Og det vi ser på med de nasjonale prøvene, de er faktisk en god ressurs når det gjelder å bruke de tekstene som er i prøven. De finnes jo bare på 5., 8. og 9. trinn, men tekstutvalget der er jo tilgjengelig, og det er ganske gode veiledningsdokumenter etter hvert, som har blitt bedre og bedre. Og de tekstene, de er autentiske, de er ikke laget for en undervisningssituasjon. Så, og resultatene derfra bidrar også med ganske mye kunnskap om elevenes sterke og svake sider som lesere i ulike fagområder og med tekster som ikke er skrevet spesielt for et pedagogisk formål. De representerer ulike leseutfordringer, og de kan med i større grad enn det vi tror blir gjort på de trinnene hvor de har disse prøvene, så kan de i mye større grad brukes i det pedagogiske arbeidet, ikke bare til å klikke inn hvilket nivå elevene fikk på prøven og hvor de kom og hvilket nivå klassen er på, skolen er på, og i verste fall rangering mellom skoler, som er totalt uinteressant. Det vi ser av resultatene, og hvilke oppgaver er det er utfordringer med, det er særlig der hvor elevene må lese nøyaktig og gjerne med et kritisk blikk. Og nå skal jeg gå over til å vise dere en del av de tekstene og eksempler på utfordringer som vi har sett. Og så kan dere jo relatere det til egne elever, og selv om dette er eksempler fra prøven på 8. og 9. trinn, de får jo den samme prøven, så vil jeg si at det de blir prøvd i på 8., det er jo det de har lært fram til 8., nemlig på hele mellomtrinn, barnetrinn og mellomtrinn. Og det de presterer på 8. og 9., det er jo utgangspunktet for det de begynner med når de kommer på videregående skole. Det er det grunnlaget de har da. Så det er i grunnen relevante utfordringer for elever på alle trinn, vil jeg si. Og særlig på videregående, tenker jeg. Hvor gode er videregående elever til å gjøre disse, til å takle disse leseutfordringene? Dette er en tekst som, ja, dere ser nok ikke selve teksten kanskje, da jeg satt der så så jeg forbausende bra liten skrift, men det er i hvert fall en tekst som er en annonse som sto på trykk i Fjell og Vidde, og den benytter seg av det som annonsetekster veldig ofte gjør. Den pakker inn salget av denne kniven i en tekst som handler om naturopplevelser og hvor viktig det er for barn og unge å være ute og leke og ikke bare sitte inne og bli tunge i rumpa og sånn. Men hele hensikten med teksten, der nede står det, det ser dere kanskje ikke, selge kniven for den kresne. Det er et fiktivt navn da, for vi kunne ikke bruke selve knivmerket. Men det som elevene da tydeligvis ikke ser her, det er at dette er en reklametekst. Det var det faktisk bare, enda det står her, vi, hvem er vi her liksom? Vi tror at barkebåten man har spikket selv kan være vel så spennende. Vi i Selje, hvem er vi i Selje? Vi har i over 30 år laget speiderkniver. Nei, oi. Og det som dere ser, det er at på 8. trinn, så var det bare 34% av elevene som, selv om de fikk alle svaralternativene oppgitt her, som krysset av for at dette var å reklamere for et knivmerke. 45% av elevene på hele 8. trinn, vi har jo tilgang til absolutt alle elever i hele Norge når vi analyserer disse dataene, så det er ikke så veldig usikkert at det er sånn det er. De trodde at å informere om gode naturopplevelser var hovedhensikten med teksten. Og er det overraskende når de kommer på 8. trinn? Prøven kom jo ganske tidlig på 8.
Det mulig at de ikke snakker om ulike typer hensikter med tekster, og at reklametekster, at man må være litt obs på hva som på folk som vil selge ting, ikke sant? At man kan bli lurt til, dette jo ikke så mye lureri egentlig, men det et symptom på at, at veldig få elever på 8. trinn skjønner at dette en reklame. De trodde at det var å informere om gode naturopplevelser, og det gjør teksten også, men det ikke hovedhensikten med den. Jeg skal også si at det står ikke her, men denne oppgaven her, den viste veldig stor forskjell fra 8. til 9. Det var ikke halvparten, men det var i hvert fall over 40% på 9. trinn som skjønte at dette var en reklametekst for et knivmerke. Ja. Da de ulike svaralternativene oppgitt. Ja, akkurat. Altså det som vi gjør når vi, eller som jeg, da jeg var med på å utvikle disse prøvene, da piloteres de jo veldig grundig med store utvalg, og det viser seg at de som svarte å reklamere for et knivmerke var svært mye bedre på hele leseprøven enn de andre, og det må de være, for hvis ikke så det noe gærent med oppgaven. Så det noe med hovedhensikten med teksten. Hvorfor teksten laget? Og jeg skjønner at de kan argumentere for at de kan ha misforstått, men... Det kan det være. Men her i... Ja, det er interessant. Men det kan... Ja, og det kan også hende at de... Det skal jeg ikke si om de argumenterte seg vekk fra at de ikke hadde svart riktig, men for man kan argumentere med at det handler om naturopplevelser også. Men hele tonen, hele den retoriske oppbygningen jo å selge et produkt her. Og sånn det jo. Og en annen utfordring som vi har sett at elevene har, det å skjønne kronologien i tekster som ikke skrevet i kronologisk rekkefølge. Denne klare skal vi ikke lese gjennom hele, men dette handler om denne kvinnelige flyveren Amelia Earhart, som forsvant på merkelig vis, og som det har vært skrevet en del om i det siste, fordi de tror de kanskje har funnet levningen etter henne, og noen mener at hun fortsatt lever, og så videre. Dette en avisartikkel som jeg da oppsummerer for dere litt sånn hovedpunktene. Den starter med å fortelle om at hun forsvant i 1937 og at hun aldri har blitt funnet. Og så går den videre til å presentere teorier om hva som kan ha skjedd med henne. Og så det da flere teorier, og en som blir referert der som sier at det bevis for at hun har strandet på en øde øy, og noen sier at hun har husmor i Kansas, og det litt forskjellige sånne ting. Men uansett så har man ikke funnet det man vet nå må dette gi seg snart, Heddes levninger. Og helt til slutt så står det, om at hun kjent både som flyver og som kvinnesakskvinne. Hun satte flere flyrekorder, og hun ble verdensberømt da hun fløy alene over Atlanterhavet i 1932. Og etter denne turen, står det i det avsnittet, så stilte en fransk journalist spørsmålet, men kan hun bake en kake? Og et av spørsmålene som elevene fikk her var, i teksten står det at en fransk journalist stilte spørsmålet, men kan hun bake en kake? Hva kan journalisten ha ment med dette spørsmålet? Og det et vanskelig spørsmål på 8. trinn, og mange lot være å svare på det. Der står det om dette. Og det ganske få elever som faktisk fikk poeng. Og det kan selvfølgelig være fordi det en lang og tung tekst, og at de ikke orket å lese alt. Men det viser også at noen av dem, dette et autentisk elevsvar, kanskje fordi hun hadde levd lenge på øya alene, at han trodde hun hadde glemt å bake kake.
altså det riktige svaret skal jo gå I retning av, det mange måter å svare riktig på her, men det handler om denne motsetning mellom at det en kvinne som gjør det, og at han liksom trekker fram sånne ting som han synes fint med kvinner, da. At altså, I det området der får man poeng. Altså, og det jo tydelig at det, her det noen som ikke har skjønt at dette ble hun intervjuet om før hun forsvant, og at hun ikke funnet på en øy, roter sammen. Kanskje de fant noe lignende en kake der hun forsvant? Om hun kunne bake en kake til journalisten? Kanskje litt mer sånn, skjønte I hvert fall hvor dette skjedde. Journalisten kan ha ment å gi henne en kake som premie, det prøver de seg på journalistsituasjonen. Fordi hun sa hun godtok prisen på vegne av alle andre kakebakere. Konklusjon. Det kan være utfordrende for elever å forstå ting som ikke står eksplisitt uttrykk. Så her må man både tolke, men man må også skjønne kronologien. Og det utfordrende for elever å forstå tekster der hendelser ikke presenteres I kronologisk rekkefølge. Og denne oppgaven her, den var det 30% av elevene som fikk poeng på. De her måtte de skrive svaret med egne ord, og det litt mer utfordrende. Mens det stor forskjell opp til 9. selgere, der var det 43% av elevene som klarte den. Så det noe med modning her også. Det også noe med lesetrening, kanskje, at man I større grad orker å lese gjennom hele teksten nøye, men det veldig mange elever som ramlet av her og ikke skjønte spørsmålet. Eller hvordan de skulle svare, eller hvordan de skulle finne svaret. Og det man kan gjøre da, hvis man, og det er mange tekster som har bygget opp sånn at det begynner med noe som skjer nå, det ikke bare sånn virkemiddel som Ibsen bruker med tilbakeblikk og sånn, det også en del vanlige informasjonstekster, det mange avisreportasjer for eksempel, og det man kan gjøre da, det å plassere som en oppgave å be elevene å plassere ulike hendelser. Her ved eksempelet teksten om Amelia Earhart, og dere får jo den da, siden dere får disse PowerPoint-nettvert, og plassere den på en tidslinje kan være en øvelse for å skjerpe seg, for å skjønne hva var det som skjedde når, og den hopper I tid.